Telemarkskanalen ble i si tid kalt verdens åttende underverk. Etter å ha syklet langs kanalen forstår jeg noe for. Sykkelturen er både en fantastisk naturopplevelse og en innføring i tidligere tiders kommunikasjonskunst. Vi kom til Strengen brygge etter å ha syklet oppover fra Lunde. Nedover forsøkte vi å holde følge med Henrik Ibsen. Han holdt stor fart medstrøms. Her peker turleder Egil Grønskjei på den gamle veien som er demmet ned. Vi tok igjen Henrik Ibsen ved Hogga sluse. Her er løftehøyden 7 meter. Det er 2 slusekamre, og det tar 25 minutter opp eller ned. Henrik Ibsen ble bygd i 1907 og er sprekt å være så gammel. Han kom før oss til Kjeldal sluse. Her er et kammer med løftehøyde 3 meter. Det tar 15 minutter å komme gjennom slusa. Som du ser har vi speeda kraftig opp. I Telemarkskanalen er det 8 sluser med 18 slusekamre. Vannveien mellom Skien og Dalen er hele 105 kilometer lang. Det er 72 meters høydeforskjell mellom Skien og Dalen. Arbeidet med nederste delen av Telemarkskanalen ble påbegynt i 1854. Den øverste delen, innsjøen Bandak til Dalen, ble åpnet i 1892. I Vrangfoss sluse var MS Telemarken på vei mot Dalen da vi ankom. Vrangfoss sluse er det største anlegget med 5 slusekamre og en løftehøyde på 23 meter. De digre sluseportene ble åpnet og lukket med muskelkraft, akkurat som de ble i 1892. Her er MS Victoria på vei mot Skien. Victoria kom i drift på Nordsjø i Telemark allerede i 1882. Opprinnelig hadde hun kullfyrt dampmaskin på 29 nominelle hestekrefter. Hvis du går tur i skauen nære for Vrangfoss, kan du plutselig få øye på Victoria i en trang kanal. Eidsfoss sluse med 2 kamre og en løftehøyde på 10 meter var næreste slusa på denne sykkelturen. På reisa fra Skien til Hogga er båtene til sammen 4 timer i slusene. Underveis kan du beundre de monumentale steinarbeidene, skapt med fagkunnskap og hardt arbeid.